Archer, one of the world's leading drilling contractors, partnered up with Horizon 56, where they developed and implemented multiple digital solutions to raise the bar in efficiency and safety in offshore drilling operations all over the world. Min oppgave på land er å sørge for at mitt lag offshore har de beste verktøyene tilgjengelig for å lykkes, og det føler vi har fått gjennom dette systemet her. Det er vi her ute som skal utføre jobben, men vi trenger god planlegging og støtte fra land. Og nå har vi endelig fått et verktøy som kan gi oss en enklere hverdag. Vi ser at Archer har egentlig den store fokuset og ekspertisen på boreoperasjoner. Horizon 56 har naturligvis veldig stor ekspertise innen å utvikle IT-systemer, men de har også domenekunnskap. Det viktigste for meg er jo at det er enkelt, det er lett, oversiktlig. Jeg slipper å bruke tid på å skrive ting. Jeg kan bare gå med ett musetrykk videre til neste operasjon. Selv om boring er hovedfokuset vårt, så er det jo ikke alltid operasjonene går inn direkte her på boredekk. Så hvis vi jobber ute i felt, for eksempel på nipling eller skidding, så er det vanvittig bra å ha systemet og verktøy med seg der du kan skrive operasjonelle logg, uansett hvor du er, og gå inn og finne prosedyrene, for det er gjerne operasjoner som tar flere dager. Vi gjør dette for å gjøre det enkelt for de som jobber offshore, og vi sikrer at de har tilgjengelig støtte til enhver tid fra organisasjonen, uansett hvor de måtte sitte i verden. Vi jobber i mange regioner, og dette er en løsning som vi nå implementerer for eksempel i Brasil. Det gir umiddelbar læring og implementering på tvers av regioner og på tvers av business unit. Vi har en del roller som går mellom rigger, men uansett hvilken rigg de kommer nå i Archer, så vil de finne samme interfacen og kjenne seg igjen i programmet. Jeg tror noe av det viktigste for oss offshore er at det blir et annet samhold, fordi alle som er involvert i boreoperasjonen, uansett hvilken stilling de har tilgang til systemet og vet hvor vi er i operasjonen og hva som skjer. By adopting the rig flow and rig guide solutions, information is now streamed in real time to all involved parties. This enhances efficiency, fosters proactivity, and enables seamless knowledge transfer between rigs. En av de største fordelene her er jo at du har alt samlet på en plass. Du har både operasjonen tilgjengelig og prosedyrene som du trenger for å utføre operasjonen. Når du planlegger en jobb og trenger utstyr, så kan du gå inn i prosedyren, se hva utstyr du trenger, og så gå ned på varelageret og hente ut etter serienummer. En av de viktigste arbeidsoppgavene vi har er å sjekke etter fallende gjenstander i derriken. Når vi gjør det, så har vi en bok som viser bilde på alle tingene vi skal sjekke igjennom. Og da er det veldig greit å ha med seg telefonen med prosedyren på, der du kan huke av underveis, så du vet at du ikke glemmer noe. For 3 år siden så lå vi dessverre langt bak. Nå så får vi tilbakemelding fra våre største kunder at vi er fremst. Og det handler om er da ikke hvor mange systemer vi har, men at det er effektivt for brukeren. Det har hjulpet veldig på min hverdag. Det har det. Sparer ufattelig med tid på notatene mine, så jeg slipper å ta lengre, og slipper å tyde senere. Nå kan jeg bruke den tiden på andre ting. Følge med på neste dop, lese gjennom, forberede meg. I tillegg til å spare mye manuelt arbeid, så er den store gevinsten at man alltid har den siste oppdateringen. Alle snakker om digitalisering. Det som avgjør hvem som får dette til, det er om man får det ut i linjen, og at det er nyttig for de som utfører. Det har vi fått til her.